Det første Gud sa var «bli lys», og det ble lys. Da var det nok ingen andre enn Gud og Guds ånd som svevde over vannene som fikk høre dette. Så vi må nok forstå det billedlig, men bildet er godt, like godt som Gud så at lyset var godt. Jeg har nettopp tilbrakt et par dager i kjellerstua, og det rommet brukes vanligvis til å se film, så jeg har dekket vinduene med lystette gardiner. Og det tok ikke lang tid før det påvirket meg, og jeg ble trøtt, og jeg ble lei meg. Og det er jo helt naturlig, fordi vi trenger lyset. Og i vinduskarmene i stua har jeg mange planter, og i vår- og sommerhalvåret så hender det at jeg må snu på noen av de nesten hver dag. Blant annet denne her. Fordi den strekker seg mot lyset, og den vokser mot lyset. Det er der plantene finner kraft til å sprenge seg ut av frø, og det er mot lyset bladene virkelig viser sin frodighet. Og jeg ser det samme hver soldag, hvordan også menneskene strekker hals, lukker øynene og tar imot dette gode, livgivende lyset. Gud vil liv. Gud vil vekst. Gud vil det gode. Og så kom han som var Gud, og som var menneske, og sa dette radikale. Jeg er verdens lys. Den som følger meg skal ikke vandre i mørket, men ha livets lys. Måtte livets lys skinne for deg, der det ser mørkt ut. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.